Det var en opplagt kommunal- og regionalminister Liv Signe Navarsete som satte foten på Hurtigbåtkaia på dyreseminars første dag. Etter å ha hilst på ordføreren og flere av de folkevalgte, var det klart for den offisielle åpninga. Og ministeren var svært glad for å være tilbake i Dyrøy. At i år var ungdommene som var satt i fokus, syns ministeren var svært flott. Tusen takk. Velkommen. Takk for det, ja. Velkommen, ja. Takk for det. Kristine, det her er formannskapet, pluss rådmann bare. Jeg synes det var best at du helst det. Ja. Rådmann, han har fått litt grått hjertet med sin andre. Ja, det er det. Nå er hun her for å åpne det 8. dyreseminaret. Ta veldig god liv, Signe Navarsete. Og få formalisert ungdomsmedvirkning på det nasjonale planet.